som vi traff veldig bra på. Og så var det... Så er det jo klær og sko, men bagger, equipment, baller og alt sånt. Nå har vi sett en liten vekst på selv. Så vi får se hva nye produktene blir. God gamle ball. Gummi. Plastikk. Du ser, det er plastikk, det er ikke gummi. Det betyr jo en del for egenskapene på ballen. Der ser du forskjellen. Av ballen. Så er det klart at du betyr mye. Bra markedsføring for oss. Solheim Cup er jo en bra markedsføring både for henne og for oss. Kan det ikke være noe annet enn positivt?